All good. Rock and roll. Sånn. Da har vi veldig lyst til å be for dere igjen, sånn som vi pleier å gjøre. Det veldig fint. Ja, det vil vi så gjerne. Det vil vi så gjerne. Kan jeg legge hånd på deg? Ja, tusen takk. Let's take the small one. The small one, yeah. It doesn't swivel. Ja, tusen takk. Kjære Gud, jeg vil bare takke for det motet du har gitt Anna og Chris, for at de vil dele ditt ord videre. Jeg ber om at du skal fylle dem med en hellig ånd, og at du skal gi dem trygghet i ditt nærvær. Amen. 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 Tusen takk. Ja, jeg har et spørsmål, og det kan, ja, eller du kan begynne du, Anna. Håper det har hatt en morsom dag i Kongeparken. Har dere hatt det morsomt? Ja! Ja, det var bra, det var bra, det var bra. I dag skal det handle om design i deg, men først skal dere få en liten oppgave. Og det at dere skal finne en skallamann som gikk rundt i Kongeparken og hadde det veldig gøy på neste bilde. Ja! Ja, det var morsomt, altså. Det stupe, det hadde det i seg. Det minner meg veldig om da jeg tok fallskjermhopp. Ja. Anna? Ja. Husk at du kan se videoene vi viser på YouTube-kanalen Chris Duve. Ja, Chris Duve. Det veldig mye av det du har sett her, av naturvitenskapen, eller morsomme ting på gata og så videre, det finner du på den YouTube-kanalen som du kan bare ta og se på sammen med foreldrene dine når du kommer hjem. Bare så vi husker at ikke alt er sant, men at man må sjekke med virkeligheten, skal vi se en liten film med Viggo og Chris. Og Viggo, han hilser forresten til alle sammen. Han, vet du hva? Jeg tror rett og slett jeg hadde lyst til at vi lager en aldri så liten video med Viggo, eller for Viggo da. Som dere bare kan si, hei Viggo, vi elsker deg. Og så skal jeg lage en video av dere. Skal vi gjøre det? Ok. Hei, Viggo, vi elsker deg på tre. Vil du også være med meg? Ok. 1, 2, 3. Hei, Viggo, vi elsker deg. Fantastisk. Det skal jeg sende til han. Goodies. Ja, husk. Det er ikke bare sant som du selv vil med virkeligheten, men du må finne ut hva som er sant. Og det er virkeligheten som bestemmer. Vær så god. Unnskyld. Unnskyld. Nei, ja, velkommen til butikken. Ja, jeg skulle bare hatt en burger. En enkel burger? Ja. En enkel burger. Vær så god. Takk skal du ha. Det her er ikke noe burger. Vet du om en stein? Er ikke det litt relativt da? Nei, det er ikke relativt. En burger er en burger, en stein er en stein. Jeg kan ikke spise en stein, jeg må ha en burger. Er du absolutt sikker? Ja, jeg er absolutt sikker. En burger. Ok, da. Dere skjønner poenget. Dere skjønner poenget. Veldig bra. Så da er spørsmålet. Hva er vi designet for? Hva er vi mennesker designet for? Og det har jeg tenkt en god del på. Hvorfor er vi egentlig her? Altså, det er greit. Det er en mening med at Gud har lagt verden, Gud har lagt dyrene, Gud har lagt menneskene. Men hva er vi her på jordkloden for? Og det har jeg tenkt litt på og lagd en video om. Har du noen gang fått et sånt skikkelig godt, gammeldags, håndskrevet brev i posten? Det er så koselig. Når du leser det, så er det som du kan høre den som har skrevet deg, altså. Hvis ikke du har fått et brev noen gang, så synes jeg du skal skrive et. Og så poster du det, og så ser du om ikke du får et brev tilbake. Men tenk om det fantes et brev som var skrevet til deg om de store spørsmålene i livet. For eksempel så kunne du fått svar på hvor mye er jeg verdt? Eller hvorfor lever jeg? Eller hvordan skal jeg leve? Eller hva gjør jeg når ting går galt? Vet du hva? Et sånt brev, det finnes allerede. Det er skrevet ikke bare til deg, men til alle mennesker. Det er Guds bok, Bibelen. Dette er ikke bare gamle historier som ikke har noe med oss å gjøre.
Nei, her snakker vi om livet. La meg forklare det på en annen måte. Jeg veldig glad I biler, og du kan si biler, de skal jo fungere I virkeligheten. Bibelen jo som en instruksjonsmanual for livet. Og du kan si verden, universet, mennesker har blitt laget av noen. Det har vi funnet ut. Og sånn det jo også med biler. Noen har laget disse bilene. Og når vi da snakker om biler og vil finne ut av hvordan ting har seg med det, så det lurt å se på en instruksjonsmanual for denne bilen. Sånn det også med oss. Vi mennesker, vi lagd for å vise hvordan Gud Da spørsmålet, hvordan Gud? Ja, han har lagd hele greia. Men hvis vi vil vite mer, så kan vi se I Guds bok. Og det jo da Bibelen. Og I Bibelen så står det at Gud kjærlighet. Ergo, vi skal leve I kjærlighet I samfunn med hverandre og være gode mot hverandre. Vi finner selvfølgelig ut at Gud skaper. Og vi skal være med å skape ting og lage for eksempel biler. Men alle vet at iblant så kan det gå skjeis. Du har hørt om krig, du har hørt om sult og fattigdom. Kanskje du har til og med kranglet eller ljøg I selv. Hva det som har skjedd da? Vel, med biler så kan også det skje. La oss ta en titt på saken. Her kan ting gå gærlig. Masse muligheter for det. Men hvem det vi snakker med når bilen stopper? Jo, det selvfølgelig de som har lagd bilen. Vi har en instruksjonsmanual som kan hjelpe oss å reparere dette her. Slik det med livet også. Gud viser oss ikke bare hvordan han men han viser oss hvordan han lever, spesielt når ting går gærlig. For eksempel å tilgi hverandre. For eksempel å oppsøke hverandre og snakke sammen I stedet for å snakke om hverandre mens den andre borte. Dette her fungerer. Dette her Guds ekte bok for dette livet og for det neste. Det hovedretningen I det som Gud har gitt oss. Og så har vi jo en som med å hjelpe oss med dette. Men før vi snakker videre nå, så trenger rett og slett de frivillige lederne som har sagt seg videre. Spennende lyd. Det bassen? Det det ikke. Det meg? Ok, jeg må bare hente en mikro. Vi kan bare ta den ut. Vi bare fortsetter med den her, tror jeg. Der, ja. Fantastisk. Tusen takk at du kom opp, da. Det var snilt. Men jeg tror det blir lettest. Ja. Applaus for teknikerne. Fantastisk. Alle vi, og også du, har fått noe å velsigne verden med. Og kanskje tenker, ja, men jeg ikke så flink I matte, liksom, eller elektronikk, eller... Men det kun en som kan være akkurat du. Og det deg. Og det Gud gitt deg, det kan noen ganger kanskje ikke enda se ut som noe stort. Men Gud ser litt annerledes på ting enn vi gjør. Den ene gangen du var ærlig med klassekammeratene dine, selv om det kostet deg, så var det din gave. Den gangen du plukket opp noe søppel, den gangen du ga noen en klem som var lei seg, ikke det de tingene som store I Guds øyne. Å være ministerpresident, eller hva det liksom sånt, det synes sikkert Gud også kjempebra. Men for Gud, så han ser på deg, han vet at akkurat du har noe å gi. Og I tillegg til disse, skal vi se, mangler vi igjen? Ja, det jo ikke noe. Kan vi få opp? Altså disse her kommer nå til å si en ting som de liker å gjøre, eller som de mener at de det to deltakere, en gutt og en jente, som har lyst til å si noe sånt? Ja, en som har lyst til å, en som glad I å svømme, for eksempel. Eller til å bake. Det trenger ikke være liksom spesielt voldsomme ting, det som greia I kveld. Vil du komme opp? Ja. Og så en jente. Vær så god. Kult, stell dere I rekka der. Stor applaus, fantastisk. Vil du bare sette stille ved siden av de der? Fantastisk.
Før vi slipper de til, så skal Anna lese noe for oss. Jesus vårt hovedbilde på hvordan vi skal leve og hvordan vi skal møte mennesker. Jesus han vårt, det jo liksom, det Jesus vi lever etter. Så før de slipper til, skal vi bare vise noe med hvordan Jesus møter et spesielt menneske. Det noen som vet en ting som Jesus gjør veldig mye som vi leser om I Bibelen, som han gjør 200 ganger? Noen som vet hva det Hva tror du? Nei, godt tenkt. Ja. Tilgivelse, det han tilgir mye, ja. Men han stiller 200 spørsmål. I hvert fall det skrevet ned 200 spørsmål I evangeliene. Hvorfor gjør Jesus det? Fordi han lytter. Bruker tid med folk. Det noen av dere som kan lytte, flinke til å lytte? For en gave. Jesus han planlegger. Han hjelper. Han en velsignelse på mange forskjellige måter. Noen ganger en velsignelse fordi han streng. Ikke han kjefter. Ja. Fariseerne, de har liksom bygget en sånn greie hvor folk må betale for å komme og få lov å be til Gud. Og han blir så sinnet av Jesus. Bygger seg en pisk og driver de der pengefolkene ut av tempelet. Det en velsignelse. Hvorfor det? Han vil at alle skal få lov til å be til Gud uten å betale. Så det å bli sint på riktig ting, det en velsignelse. De av dere som tenker, jeg blir ofte sint, og et av mine barn også, blir veldig fort sint, det ikke Anna. Og jeg tenker at bare han lærer seg å bli sint på de rette tingene, for eksempel når barn blir misbrukt, de blir så sint at han kommer til å velte sterke krefter for at de barna slipper fri. Du har velsignelser å komme med. Ok? Forstår du det? Bra. Akkurat du. Nå skal vi se hvordan Jesus møter dette spesielle mennesket. Kom an. Hva? Det ikke så skummelt som det ser ut til. Det en syk mann, og de kan smitte. Derfor de så redde for at han skal smitte dem. Don't come any closer. It's okay, John. It's okay. Rabbi, you cannot... His disease, you can't... Please. Please don't turn away from me. I won't. Lord, if you are willing, if you can make me clean, only if you want to, I submit to you. Han ber til Jesus om at han skal hjelpe ham med den sykdommen som han har. Han har sikkert ikke levd med familien sin på mange år. Og kroppen hans faller fra hverandre. Og det så smittsomt at disiplen vil stoppe ham. Men hva gjør Jesus? Jo, han tar seg tid. Ser han I øynene? Og han tar på mannen. Be cleansed. Vær ren, sier Jesus. Jesus ga mange klemmer. Jeg har et spesielt sted I Bibelen hvor det står at han tok barna opp på fanget og klemte de. Jeg tror han var veldig glad I å gi klemmer. Don't say anything to anyone. Møte mennesker. You don't seek your own honor.
Please just do me this one thing. Så vil man liksom ut og fortelle til alle, og Jesus sier, nei, ikke gjør det. Bare vis deg til prestene sånn at de kan si at du ren, for da kan han gå hjem til familien sin. Go. Show yourself to the priest. Let them inspect you and see that you are cleansed. Make the proper offering in the temple as Moses commanded. And go on your way. Who has an extra tunic? Hvem har litt ekstra klær? Just one of you, just one of you. Bare en av dere, det er nok. Green is definitely your color. Grønn passer for deg. Not too shabby. Akkurat det med grønn står ikke I Bibelen, men Jesus sa mer enn akkurat det som står der også. Hey, it's Dallas, I'm the creator of The Chosen, and if you liked what you just... Det som har lagd den serien, men Jesus han forteller jo da om en ting, spesielt I bergprekenen, og det at vi velsignet for å velsigne. Det sier vi mye hjemme. Ja. Nå må dere gå noen steg fram, fordi nå skal dere få en mikrofon, og så skal Anna og jeg gjøre noe litt spesielt nå bak dere. Forresten, har dere sett på sånn der Norge eller Britain's Got Talent? Ja. Der det sånn golden buzzer. Og det skal vi på en måte demonstrere bittelitt akkurat nå. Jeg heter Jermund, og jeg liker å glede andre. Applaus! Applaus! Jeg heter Andrea, og jeg liker å gi komplimenter. Vi må høre, englene må høre dette her. Kom igjen! Der. Jeg heter Annika, og jeg liker å danse. Applaus! Jeg heter Lars, og jeg liker å skate, spille gitar og verbe folk. Jeg heter Anders, og jeg god på å lære nye ting og ta ansvar når det trengs. Jeg heter Jonas, og jeg liker å si snille ting. Jeg heter Randvei, og jeg liker å gå på leir. Da må vi bare, vet du hva, nå trenger vi en sånn, vi reiser oss opp og roper og plystrer når det går ned. Det fantastisk! Reis dere opp! Nå, vet du hva, jeg skulle ønske at jeg kunne tatt opp hver eneste en av dere og gjort det her. For det sånn Gud ser på deg. Når du gjør de små tingene og velsigner andre, så feires det I himmelen. Og det Guds design I deg. I Bibelen så står det at vi som leirkrukker med skatter I. Krukka ikke så veldig farlig med. Men den skatten din, den veldig dum å gjemme. Anna, kan du komme? Nå det tid for samtale. Dere skal fortelle hverandre hva dere ser av gode ting I den andre. Dere går to og sammen. Hva ser dere av gode ting, som Anna sa, I den andre? Det spørsmålet. Da skal setningen deres begynne med du eller du god til å. Både ting man og ting man kan. Yes!
Ikke så bekymret. Hvem er du bekymret? Hva siste land du har vært om? Hvor sier vi? Pass av. Ja. Hvor sier vi? Hvor er siste land? Kjente? Fantastisk. Godt jobba. Nå vil jeg gjerne at alle skal ta en hånd. Bare en hånd. Opp I været sånn. Og så vinkle over sånn. Og så klappe sånn. Og så sier du, jeg kjempebra. Jeg helt super. Og så litt høyt. Jeg fantastisk. Jeg så kul. Jeg bare så bra. Veldig bra. Du, det viktig. Se deg selv I speilet og si det som sant. Til slutt, før vi skal ha kveldens aller største applaus, en aldri så liten test fra I dag. Ok. Hva kommer testen? Ok, dette veldig viktig å få med seg. Ikke si det høyt med en gang. Gud lagt noen skatter I om. Gud lagt noen skatter I 1, 2, 3. I deg eller meg. Ja, det helt riktig, helt riktig. Og nå. Nå dere. Nå jeg teller til 3 nå. Nå skal vi rett og slett gi festivalets aller største applaus noensiden. Og den til deg. Og til deg. Reis deg opp! Vet du hva det? Vet du hva det var? Vet du hva den lyden var for noe? Den lyden. Det lyden I Guds hjerte når han ser deg. Ok, bare når han ser deg det lyden I Guds hjerte. Tenk hva lyden når du gjør noe riktig, noe godt, noe velsignelse. Når du sier et godt ord til noen andre. Vi skapt, vi velsignet for å velsigne. En siste ting. Og dette en oppgave for dere gjengledere. Jeg veldig lyst til at dere I gjengen I kveld, følg med, at dere har noen festivalhefter, finner noen ledig plass, eller noen ark hvis dere har mistet festivalheftet, og at alle skriver en ting til alle andre I gruppa. Så hvis dere ni stykker I gruppa, må dere rotere ni ganger. Bare en setning. Det tar ikke så lang tid. Men noe man kan ta med seg hjem om det som vi har snakket om her I kveld. Så en beskjed fra forbundsteamet. Og da kan benet begynne å komme opp. Nå må du være litt stille. Ok. Se på saken. Se på saken! Ok, beskjeden. Og dette viktig for alle. Det noen ganger så vet ikke vi helt hva Gud har gitt oss av gaver. Men Gud han vet det. Så hvis du usikker på, ja, men jeg føler ikke at jeg har noe, liksom. Det har du, for alle kan være vennlige. Alle kan hjelpe, alle kan si en god ting. Men hvis du vil høre med Gud, så synes jeg du kan gå til forbønn, og så skal de har fått beskjed, spesielt I kveld, og lytte litt til Gud sammen med deg.
Og kanskje Gud viser deg noe, og deg noe, at dette her noe du har kanskje gjort det før, og du har gitt opp. Kanskje dette her noe Gud har lagt ned I deg. Så etter lovsangen, bruk en stund med Gud, der du sitter. Sier Gud, vis meg hva jeg god til. Vis meg hva du har gitt meg. Men du kan også gå til forbønn. For Gud har gitt deg også noe helt spesielt. Akkurat deg. Ok? Ikke glem det. Husk det resten av livet, ok? Veldig bra. Da det lovsang. Nei, hei, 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 stopp, stopp, kom tilbake. Det ikke, vi ikke ferdige. Vi ikke ferdige. Det lovsang. Kom tilbake.